Og så lærte du å pine deg for at du var i tren, var det ikke på Selbuskogen eller på Selbu, hvor du tappte med 42 sekunder, mm. og du var ikke sliten nok i mål på intervallstart. Du lærte at du må ta deg ut, du må pine deg. Mm. Du jobbet med det også som guttunge? Ja, det gjorde jeg, og det spesielt når jeg strakk meg etter folk som var bedre, men så var jeg veldig god å ta meg ut. Men jeg skjønte at det å ha det vondt, og klare å gå i kjelleren, hente ut de siste sekundene, det handler jo ofte om å være tøff nok i hodet da. Så det tok jeg med meg både inn i treningshverdagen og inn i skirenn etter hvert, og ble nok både råere og bedre både for hvert skirenn og dess eldre jeg ble, for jeg skjønte at det var noe som jo, det var vondt der og da, men det ga meg en god følelse etter målgang hvis jeg følte at jeg hentet ut det maksimale av det jeg kunne. Og så var det god til å henge på tidlig? Ja, jeg var god i å holde rytmen til andre, enten det var løping, løping i motbakke, stava, rulleski. Det å gå i rytme bak noen, det gjorde jeg jo så ofte at jeg gikk mer avslappet, og jeg gikk bedre, og var i en bedre flyt i gåingen min når jeg gjorde det. Så den ble nok utviklet tidlig, den å tilpasse andre sine rytmer, og finne min måte å løse det på teknisk bak dem, det ble etter hvert også da, en styrke for meg i seniorkarriere i fellesstarta, når jeg hadde gjort det så mye i barneårene. Og allerede som 11-åring så gikk du bak en av verdens beste skiløpere i Leksvik, i lysløpet der. Mm. Husker du det? Ja, jeg gikk bak Prokhororov, som da var på det russiske laget og forberedte seg til VM i Trondheim i 97. Pappa kjørte meg en dit, for han visste at russerne var der på trening og forberedte seg til VM. Og det å få gå bak dem, da, det var utrolig stas. Og jeg tror Prokhororov snudde seg og lurte på hvordan gæren liten gutt det var som hang på her. Jeg gikk jo bak i en sånn skidrakt og hadde på meg sånn bjønnfette, som vi kaller det, som var tredd over hodet mitt. Så jeg lurer på hvordan syen han møtte når han snudde seg. Men for meg så var det å ligge i akkurat takta og teknikken til Prokhororov som var interessant da. Og det var tøft. Han gikk jo langt på diagonal. Han hadde lange steg, husker jeg. Så det å klare å bli med på de lange stegene når jeg var 11 år, det var vanskelig. Men jeg prøvde for alt det var verdt da, å utligne steglengden og ligge i rytmen til Prokhororov. Det var til 97, og han vant femmila i Kollen i 93-98, som ble verdensmester i Trondheim i 97. Mm. Og det var klassisk det her. Ja, altså, det var litt artig at jeg gikk bak han som vant den femmila i mesterskapet da, som 11-åring. Og jeg husker jo godt at han på andre, tredje gang snudde seg, så gliser han. For han lurte på, hva er det her? Hvem er det som bare går bak meg nå? Så, du pratet ikke med han? Nei, jeg pratet ikke med han. Jeg hadde jo mer enn nok med å henge på. Så det var nok, for meg så var det jo et skirenn, det å gå bak Prokhororov så lenge det gikk. Og jeg holdt nok en liten time, og da var jeg sliten altså. Men, var det lysløpet i Leksvik? Var det lysløpet i Leksvik, for det var på andre økt, så jeg ble kjørt inn dit etter at vi var ferdige på skolen. Så det var stort. Andre økte hans, eller andre økte de? Det var mye første økt, for jeg hadde vært på skolen. Mulig at jeg hadde vært noe aktiv der med noe gym og sånt, det husker jeg ikke, men jeg husker godt at vi kjørte innover dit, og at vi skulle liksom se etter de russiske som var der på pre-camp før VM i Trondheim. Og Jon sa hvem det var? Pappa sa hvem det var, han visste godt at det var Prokhororov. Jeg visste ikke, for jeg ble litt eldre, at det var Prokhororov, og jeg ble jo mint på det når han vant femmila i Trondheim. Så da var det litt... Var det nei, i Kollen. Året etterpå, ja. Ja, og skjønte jo etter hvert når jeg ble 13, 14, 15, da begynte jeg mer å skjønne hvem jeg hadde gått bak da. Når jeg var 11 år der i Leksvika, så visste jeg fint lite at det var Prokhororov, men han hadde på seg russisk landslagsdrakt. Han så profesjonell ut, han så god ut, og det var mer enn nok motiverende for meg å ligge bak han.